spor 13, side 34. Det har vi ikke råd til. Kåre og Grete sitter ved kjøkkenbordet. Grete prøver å lese avisen, men Kåre har tydeligvis noe han vil diskutere. Du, Grete, nå synes jeg vi skal kjøpe ny bil. Ny bil? Er du gal? Det har vi ikke råd til. Jo da, det er bare et spørsmål om å planlegge litt bedre. Jeg orker ikke den gamle bilen lenger. Nå er den på verksted igjen, og det er tredje gang i år. Snakker du om å planlegge? Har du sett alle regningene vi må betale? Hvis du tar telefonregningen, kan jeg betale strømregningen. Jeg tror jeg har nok penger på kontoen. Noen av de andre regningene synes jeg er litt unødvendige. Vi trenger for eksempel ikke abonnere på to aviser. Jo, det gjør vi. Vi har lyst til å følge med på det som skjer. Dessuten er det viktig for ungene. De har bruk for aviser når de skal gjøre lekser. Hør nå her. Nyhetene kan de lese på nettet. Jeg har snakket med banken, og de kan gi oss mer lån. Hvis vi sparer litt ekstra, går dette fint. Og hvor har du tenkt å spare? På matbudsjettet, kanskje? Da må vi spise fiskeboller hver dag. Dessuten trenger vi å pusse opp leiligheten. Badet vårt ser ikke ut. Kan vi ikke diskutere dette på en rolig måte? Det koster faktisk ganske mye å ha en gammel bil som hele tiden må på verksted. Kanskje vi ikke trenger bil? Det er bare 5 minutter til bussholdeplassen. Dessuten er det mye mer miljøvennlig å ta bussen. Hva? Det er det dummeste jeg har hørt. Uten bil vil jeg bruke mye over en time til jobben. Og hvem skal bære maten hjem fra butikken? Jeg er redd for å ta opp et nytt lån nå. Tenk om renta går opp. Ikke se så mørkt på alt, Grete. Jeg ser ikke mørkt på alt. Jeg prøver bare å være realistisk. Noen må jo være det også i denne familien. Spor 14, side 38. Lev billig og ta vare på miljøet. Simon likte leiligheten så godt at han kjøpte den. Det var mye folk på visning og mange som bød på den. Men da Simon la inn et bud på 120 000 over prisantydningen, fikk han den. Nå har han bodd i Olavsvei 8 i et halvt år, og han trives, selv om han ser at det er litt dyrt for ham å bo der. Han betaler mye i renter og avdrag hver måned, og han skjønner at han må leve billig i lang tid fremover. Men hvor kan han spare? En dag finner han en interessant annonse på nettet fra en miljøorganisasjon. Der står det: «Ta vare på miljøet og få bedre økonomi». «Det passer for meg», tenker Simon. «Da får jeg både mer penger og bedre samvittighet». Spor 15, side 38. «Ta vare på miljøet og få bedre økonomi». Gode råd i hverdagen. Hjemme: slå av lysene når du går ut av rommet. Ta laderen ut av kontakten når den ikke er i bruk. Trenger det virkelig å være så varmt at du kan gå i shorts inne? Senk innetemperaturen. Ikke la TV-en eller PC-en stå på standby. Ikke sett i gang vaskemaskinen eller oppvaskmaskinen før den er full. Du husker vel å kildesortere? Du sparer miljøet, og avfallet blir til nye, rimelige produkter. I butikken: ta med bærepose hjemmefra. Ta med tomflasker og pant dem. Ikke gå i butikken hver dag. Planlegg hva du vil spise de neste 2 til 3 dagene. Da kjøper du ikke så mange unødvendige ting. La bilen stå hjemme, eller selg den. Du sparer bensin og får samtidig mosjon.